Hei, jeg heter Silje, og jeg studerer master i mekatronikk her på Campus Grimstad, UiA. I dag så skal vi vise dere hvordan det ser ut her på Campus Grimstad, og hva slags fasiliteter vi har på skolen. Bak oss her så har vi hovedgangen, og til venstre så har vi Blue Box. Der er studentkroa, og det er der de fleste studentarrangementene skjer. Siden av Blue Box her så finner vi I4 helsebygget. Der er det minisykehus og klinikklab og så videre som sykepleierne bruker. Etter hvert så skal vi vise dere flere labber og fasiliteter rundt her på skolen, men først så skal vi ta turen inn hovedgangen. Nå har vi kommet inn hovedgangen her på campus. Rett til høyre, med en gang du kommer inn hovedgangen, så finner du UiA Hjelp. De kan hjelpe deg med det aller meste her på skolen, eller om det er ting du lurer på. Så nå skal vi videre til multimedierommet og se på det. Bli med! Nå er vi inne i multimedierommet, og her finner vi kontrollrom for video. Vi finner foto- og videostudio, og hvis vi går lenger inn i gangen, så finner vi kontrollrom for lyd og innspillingsstudio for lyd og musikk. Så nå skal vi gå videre inn i biblioteket. Nå er vi inne i biblioteket i første etasje. Her finner vi studieplasser, PC-er, grupperom, tidsskrifter og utlånet bøker. Så nå skal vi gå opp i andre etasje og se hvordan det ser ut der. Nå er vi oppe i andre etasje på biblioteket. Her er det mange studieplasser, og vi skal gå gjennom og se hvor vi finner flere grupper om. Her i denne gangen inne på biblioteket så finner vi grupper om på begge sidene nede gjennom hele gangen. Nede i enden på høyre side så finner du Matric. Det er en klubb som kan hjelpe deg med matte hvis du for eksempel sliter i matte eller synes det vanskelig. Så nå skal vi bli der, og så kan vi se hvor de holder til. Her holder Matric til. De har gruppetimer og serverer gratis kaffe. Så her får dere hjelp med matte. Nå skal vi gå videre inn her, hvor dere sikkert kjenner dere igjen. Så nå kommer vi ut hvor vi kan se hovedinngangen og starten av kantina. Her inne har du masse klasserom på høyre side og langs hele veggen. Inn til venstre her, så har vi en høy med grupperom, og nå skal vi bevege oss videre mot kantina. Nå er vi inne i kantina. Her er det studieplasser, og det er kantina, kaffebar, kiosk og bokhandel. Så nå skal vi gå videre og se på det største auditoriet vi har her på campus. Nå kommer vi inn på det største auditoriumet vi har her på Campus Grimstad, og her kan vi faktisk gå fra andre etasje til første etasje inni auditoriumet. Nå er vi tilbake ut forbi hovedinngangen, og vi skal gå og se på UiA Nyskapning, som er en plass hvor du kan komme opp med ideer og prosjekter utenom studiene, og gjerne ta de videre. Vi skal gå og se på MeLab-en, som er Mechatronics Innovation Lab, og Align Racing, som er et Formula studentteam, som er med å bygge racingbiler. Let's go! Skal vi gå inn og se på Align Racing og hva de holder på med. Nå er vi inne på kontoret til Align Racing, eller vi er nede i garasjen nå, hvor vi har verksted og litt sånn. Oppe har vi kontorer, og så skal vi gå videre inn i en del av MeLab-en. Nå er vi inne i en del av MeLab-en. Her bruker de roboter til å resirkulere batterier, og det er en av mange muligheter vi har her på UiA.